Men da begynner jeg å bruke denne tiden til å snakke om kapittel 3 og kapittel 4, og snakke om da de viktigste tingene i kapittel 3 og kapittel 4. Og når vi er ferdig med det, og det blir vi snart, så skal dere kunne det som trengs å kunne om vanlig utsagnslogikk. Og det er en god grunn til at det er tredelt. Først så må vi kunne representere utsagn med formler, og så må vi kunne snakke om hva disse formlene betyr. Det er kapittel 3, og så skal vi resonere omkring formler og se på egenskaper ved dem. Det er kapittel 4, sånn grovt sett. Dere kan spørre underveis, bare stopp meg, så tar vi dette kort og rolig. Så kapittel 3 er semantikk for utsagnslogikk. Og i dette kapitlet er det semantikk for utsagnslogikk, det vil si hvordan vi systematisk kan gi tolkninger av utsagnslogiske formler. Vi skal snakke om en tilordning av sannhetsverdier til utsagnsvariabler, og det gir opphav til en valuasjon. Og det er en nivåforskjell mellom det å tilordne sannhetsverdier til enkeltbokstaver, og det å se på utsagnslogiske formler som er sammensatte. Fordi de minste formlene, det er bare utsagnsvariablene, og de store, det er de sammensatte. Og dette gir da sannhetsverdier til alle formler. Og i dette kapitlet lærer du om sannhetsverditabeller, som er et verktøy for å utforske valuasjoner om begrepet logisk ekvivalens og noen kjente logiske ekvivalenser. Så det jeg kunne tenke meg å bruke 15 minutter på nå, er egentlig bare å snakke gjennom kapittel 3, under den forutsetningen at dere alle har lest det, og vært gjennom OpenEdX. Er vi på luften? Det er vi. Ok, kjempefint. I neste time så skal jeg også vise dere litt av hvordan OpenEdX ser ut, for dere som ikke har lekt med det, og gi dere noen tips og triks til hvordan dere kan bruke det. For der ligger det masse flotte ressurser nå. Så la oss begynne med det enkle eksempelet som ble tatt opp. Jeg synes det var fint, ja. Så ikke A eller B. Nei, ikke A og B står det. Sånn. Med ikke utenfor. Og en tilordning av sannhetsverdier til utsagnsvariabler, det er å si om denne A-en og denne B-en, hvilken sannhetsverdi den skal ha. Og sannhetsverdier, det er noe som er sann eller usann, og vi bruker ofte 0 eller 1 for å representere disse sannhetsverdiene. Så, og sannhetsverdiene er på en måte bare noe som eksisterer der ute, på samme måte som tall er. Og det er en ganske presis analogi, fordi de er der bare, ute et eller annet sted, sann, usann. Og så driver vi og skriver symboler og formler som da representerer de sannhetsverdiene. Så 0 eller 1 skal vi da bruke, og vi kaller de bare usann og sann. Og en sannhetsverditabell er en systematisk tilordning av sannhetsverdier til utsagnsvariablene. Men la oss bare ta ett eksempel først. En måte å tilordne verdi til disse variablene på, det er å si at A skal ha verdien 1, så A er sann. Jeg vil nøle litt med å skrive A like 1, fordi det er ikke sånn at A faktisk er like 1 i dette tilfellet. Det er ikke helt feil å gjøre det heller, men det er egentlig en sånn estetisk preferanse. Så hvis for eksempel A er sann, og B er usann, da har vi gitt verdien 1 til A og 0 til B. Og det er ingen andre utsagnsvariabler i denne utsagnslogiske formelen. Da kan vi gå i gang og finne ut om den er sann eller usann. Og jeg liker å skrive disse under, så jeg liker å skrive 1 under der og 0 under der. Og så må jeg da vite hva sannhetsverdien til det sammensatte uttrykket blir avhengig av enkeltdelene. Og det er dette definisjonen i kapittel 3 forteller oss. Den forteller oss at hvis vi har 1 og 0, da blir verdien til denne 0. Og la oss gå inn i den definisjonen og se på nøyaktig hvor det er. Så nå går jeg veldig sakte frem og finner da definisjonen fra boken som heter «Tolkning av utsagnslogiske formler». Dette er fire tabeller som forteller hvordan disse fire symbolene skal oppføre seg. Avhengig av hvilke sannhetsverdier vi gir til F og G i dette tilfellet. Hvor F og G er plassholdere. F og G er her plassholder for hva som helst. Det trenger ikke å være utsagnsvariabler. Det kan være hva som helst.
og dette forteller hvordan verdien forplanter seg innifra ut på akkurat samme måte som pluss og gange. Igjen, den analogien også ganske presis, fordi hvis jeg skriver x pluss y, så har jo ikke det noen verdi. For jeg gir x, for jeg setter det noe for x og y, så jeg, hvis jeg sier at x lik 5 og y lik 3, ja, da kan jeg si at dette her blir lik 8. Det den ene verdenen, og den andre verdenen som vi jobber i da, det en verden hvor det står f og g, eller et eller annet sånt. Og det like tomt, like meningsløst, og like uten betydning, før vi forteller at, åja, f sann, eller 1, og g usann, eller 0. Og for å da finne ut verdien til hele uttrykket, så må vi gå ned i den tabellen her, som f og g-tabellen, og vi må se på den situasjonen vi nå i, hvor den venstre sann, og den høyre usann, og det finner vi ett sted, og det den jeg nå ringer rundt. Og denne tabellen forteller oss verdien, så dette her blir 0. Og intuisjonen her. For intuisjonen at en konjunksjon skal kun være sann når begge konjunktene sanne. Når f-en og g-en begge sanne, som representeres i den øverste raden, da skal konjunksjonen være sann. Så disse tabellene gir oss på en måte de grunnleggende reglene for hvordan sannhetsverdier skal forplante seg innenfra ut, avhengig av hvordan vi gir sannhetsverdier til bokstavene eller utsagnsvariablene. Og disse tabellene må dere kunne, dere kan godt pugge dem, men det like greit også å bruke intuisjonen. Intuisjonen her tydelig for alle radene. Så la meg raskt fortelle intuisjonen. Intuisjonen rundt negasjon at hvis du har tidligere gitt verdien f1, da må ikke f gis verdien 0 per definisjon. Hvis du har gitt verdien 0, så må verdien til ikke f være 1. Og det i den forstanden at verdien på en måte går innenfra ut, fordi du går innerst til A og B og F og G, og setter 0-1 på dem, og så ser du hvordan det forplanter seg utover. Og dette her en operasjon som oppfører seg som negasjon, eller som minus, som bare tar det motsatte alltid. Og den har liksom 1 ved seg, vi sier at den har aritet 1, så ikke-tegnet sitter foran en ting. Kanskje det en sammensatt ting, men en ting. Mens og-symbolet, det går liksom mellom to forskjellige ting, på samme måte som pluss. Så når du plusser noe, så tar du to ting ned i en sånn maskin som gjør noe, så kommer noe ut. På samme måte her det med og og eller og pil. Og dere kan identifisere og se at her, det som står her helt likt det som står her og det som står her. Og det en oppramsing av alle de forskjellige verdiene du kan gi til f og g. Du kan ikke gi noe andre enn de fire. For enten så det sann-sann, sann-usann, usann-sann eller usann-usann. Det finnes ikke en femte. Og dette alle. Og så ser vi på i kolonnene her at sånn oppfører og seg, sånn oppfører eller seg, og sånn oppfører pil seg. Og huskereglen her at f og g sann bare når, og nøyaktig når både f og g sanne. Det det eneste tilfellet hvor konjunksjonen blir sann. Når det gjelder eller, så det eneste stedet hvor den usann, det der hvor begge usanne. Så det måten å huske på det på. De på en måte veldig duale, disse to. Og måten å huske på pilformelen at den usann kun i det tilfellet hvor f sann og g usann. Eller så den sann. Det en diskusjon i boken av hvorfor da disse to her sanne. Og det finnes mange måter å definere sånne konnektiver på. Dere kan selv prøve å definere deres eget konnektiv. Og dette her en fornuftig måte å definere de tre vanligste på. Og det dette som blir gjort i klassisk utsagnslogikk. Og dere ser for eksempel at eller biten inklusiv, så det går an at begge sanne, f-en sann og g-en sann, da blir f eller g også sann. Så dette her ikke en enten eller greie, og det forteller oss per definisjon at dette symbolet her noe som inklusivt, i den forstand at begge kan være sanne. Hvis vi ville ha fanget inn eksklusiv eller, så måtte vi ha definert den kolonnen annerledes. Da ville det stått 0, 1, 1, 0 i stedet for det som står her, som 1, 1, 1, 0. Er det noen spørsmål til disse fire tabellene, før vi nå går videre tilbake til eksempelet vårt og ser på det? Kan vi komme tilbake?
tilbake til det etterpå. Der var det et spørsmål. Fint. Jeg brukte ordet aritet, og så beit jeg meg i leppa, fordi jeg tenkte at det burde jeg ikke sagt nå. Men det sant. Vi sier at negasjon, det tegnet har aritet 1, fordi den hekter på en formel, og de tre andre har aritet 2. På samme måte som pluss har aritet 2, gang har aritet 2, dele har aritet 2, mens det å ta det motsatte tallet, ta negasjon til et tall, eller ta det minus av et tall, det har aritet 1. Det å ta kvadratrot i matte har aritet 1. Da har du ett tall, og så gjør du noe med det ene tallet. Men så tenkte jeg det at det var ikke egentlig noe vits i å begynne å dra inn det ordet allerede nå, så jeg angret meg litt. Men det en sånn følsom ting, for jeg har ikke lyst til å gi dere alt for mange nye ord. Men dette da verden som består av definisjonen av de fire, og hva de skal bety. De fire konnektivene kaller vi dem. Da går vi tilbake til eksempelet. Og her står det da at A er sann og B er usann, og da vet jo vi at konjunksjonen da blir usann. Det har jeg da markert med en liten null her. Vi skal snart sette opp en sannhetsverditabell også, men da vet jeg at den der blir sann, i det ene tilfellet. Og så skal jeg se på den andre formelen vi så, ikke A eller ikke B. Er den sann eller usann under I denne verdenen, på en måte, hvor A er sann og B er sann. For nå zoomer vi inn på ett tilfelle av alle disse mulighetene, hvor bare A er sann og B er sann. Vi ser ikke på noe annet. Vi later som om A er sann og B er sann, så ser vi hva som skjer under den antakelsen. Og under den antakelsen så blir jo da A sann, da skriver jeg en liten ener der, og så skriver jeg en liten B under, nei, null under B, sånn. Og så står det en sann negasjonstegn, da tar jeg det motsatte, så bare skrever jeg det motsatte av de to. Og det forteller meg at i denne verdenen, med denne tilordningen av sannhetsverdier, så blir ikke A usann. Og det gir mening, for de har jo valgt at A er sann i akkurat dette tilfellet. Da må jo ikke A være usann. Eller null. Så, og det er sånn at det er tilfellet her. At ikke A er usann. Og hva da med denne L-en som står her? Hva skal da stå her? Vel, da må vi huske tilbake til tabellen vår, fordi nå har vi en situasjon med en eller, og så har vi 0 på den ene siden, og så har vi 1 på den andre siden. Så, skjønner du hvordan jeg regner? For jeg ser på det som da er ytterst på en måte. Jeg er ute etter, ok, hva er det som har blitt sammensatt med en eller? Ok, ja, det er en ikke A på den ene siden, og en ikke B på den andre siden, og om jeg ser på verdien til dem, da fikk jeg 0 og 1. Ok, da går jeg tilbake til definisjonen av hvordan eller skal tolkes, og da fikk jeg det at da må det bli en ener. Hvis jeg er nysgjerrig, så kan jeg gå tilbake hit og se at en 0 og en 1 gir en 1. Det står der. Da blir altså dette her også en 1. Og nå så vi i dette ene tilfellet at både den øverste formelen og den nederste formelen fikk verdien 1 i denne verden her, hvor jeg antar at A er sann og B er usann. Men det er bare ett tilfelle av de fire mulighetene jeg har for formelen A og formelen B, altså disse bokstavene. Det er kun en av fire muligheter. Så dette var et tankeeksperiment jeg gjorde for å bli kjent med disse formlene. Kanskje jeg klarte å gjøre den ene sann og den andre usann? Da har jeg lært noe viktig, men det klarte jeg ikke i dette tilfellet, for begge ble jo sanne. Nå skal jeg sette på det vi kaller en sannhetsverditabell, og det er en systematisk måte å se på hele spektret, hele universet, alle mulighetene, alt som kan skje, på ett og samme sted. Og det er en helt fantastisk oppfinnelse. Og det jeg da skriver opp er en tabell hvor på venstre side så lager jeg meg en kolonne for A og en kolonne for B. Og så tenker jeg hardt og nøye på hvilke forskjellige muligheter er det som finnes. Og jeg liker å ramse det opp systematisk, så det er enten så er begge sanne, eller så er A sann og B usann, eller så er A usann og B sann, eller så er begge usanne. Og det er mange som glemmer en eller annen rad på eksamen, og det er litt dumt. Fordi da undersøker du ikke på en måte alle mulighetene som finnes, og da kanskje går du glipp av noe. Så dere må ha med alle de fire forskjellige mulighetene. Hvis dere har A, B og C, eller P, Q, R, og det er tre forskjellige utsagnsvariabler, så blir det 8 rader i denne tabellen. Hvis det er 4, så blir det 16, og det dobler seg for hver gang du legger til en utsagnsvariabel. Og det jeg nå kan gjøre, er å helt systematisk bare skrive ned da disse to formlene her oppe, A og B, og så her borte, ikke A
eller ikke B. Og det jeg allerede har gjort, som jeg da på en måte ikke gidder helt å gjøre igjen, det det tilfelle hvor A sann og B usann, og det i rad 2, den raden her, det var det vi akkurat brukte ganske mye tid på å gjøre. Og i det tilfellet så fant vi ut at verdien til disse blir da 1 og 1. Sann begge to. Og ser du at nå skriver jeg det rett under det jeg kaller hovedkonnektivet. Og nå skal jeg fylle inn alt det andre også. Og en sånn tankeløs måte å gjøre dette på, å skrive under A-ene hva A i dette tilfellet. Så bare tenk nå, hver rad et tilfelle. Og i dette tilfellet her så A1. I dette tilfellet så A1, dette tilfellet A0, dette tilfellet A0. Det de fire forskjellige tingene jeg gjort med A. Og da må jeg også skrive opp de samme for B. Her det 1, 0, 1, 0. Dette ikke strengt tatt nødvendig. Det som nå viktig det som skjer mellom. En ener og ener blir ener. En og null blir null. 0 og 1 blir 0, 0 og 0 blir 0. Nå gjorde jeg det ganske fort, fordi det nøyaktig det samme som definisjonen også, som vi så på forrige side. Det som står der nå lest ovenifra 1, 0, 0, 0. Som sånn og-tegnet blir definert. Og det jeg nå skal skrive under negasjontegnet bare det motsatte av det. Og nå skal jeg gjøre det i rødt, bare for å markere at dette det avhenger av den blå. Så nå ser jeg på den blå, og så bare skriver jeg ned det motsatte. Sånn. Så det stod jo 1, 0, 0, 0. Nå skriver jeg 0, 1, 1, 1. Veldig systematisk, bare tar det motsatte. Så nå fant jeg ut hva denne ene formelen denne ikke A, B-formelen, i alle disse fire forskjellige situasjonene. Du lurer på hva sannhetsverdien til den formelen når både A og B usanne. Da bare ser jeg tabellen, jo det 0, 0, det var sann. Da blir den sann i det tilfellet. Uten all denne resoneringen, denne tabellen forteller meg hva som er tilfellet. Og den andre raden, hva sier jeg, den andre kolonnen heter det, det det som her og nedover, skal vi da gjøre. Og nå kan jeg igjen gjøre det veldig, veldig systematisk. Jeg bare skriver ned verdiene til A under A, sånn, 1, 1, 0, 0, og under B, 1, 0, 1, 0. Og da må jeg ta negasjonen av det, og skal jeg da bruke den blå til det, og da får jeg da 0 der, fordi det var 1. Det jeg gjør nå bare å skrive under konnektivet. Så jeg er veldig nøyaktig, for jeg ser da dette, den ikke-tegnet og A, og under ikke, så skriver jeg disse tallene. Ikke på siden, rett under. Fordi da kan jeg se i tabellen etterpå, og se, ok, dette var verdien til, åja, det var ikke-verdien. Så verdien til ikke-A jo 0 når A 1. Og det motsatte her, og det motsatte her, og det motsatte her. Og så sjekker jeg med intuisjonen min etterpå. Det var 1, 1, 0, 0. Nå får jeg 0, 0, 1, 1. Ok, kjempefint. Det høres riktig ut. Og her står det 1, 0, 1, 0. Da blir det altså 0, 1, 0, 1. Og jeg skriver dette igjen rett under tegnet. Og nå har jeg da altså som oppgave å finne verdien til L-eren. Den som i midten der. For, nå skal jeg markere det med en rød pil. Der står det nå et L-tegn. Og hva definisjonen av L-er? Jo, verdien til den blir 1, hvis en av de 1. Det blir 0 hvis begge 0. Ok, da må jeg se da. Begge 0 i den øverste? Ja, det de jammen. Da blir 0. Finns det en ener her? Ja, det var den eneren på høyre side som kom fra B-en. Det så ikke B. Og her blir det 1, og her blir det 1. Fordi det enere der. Og det sånn eller definert. Hvis jeg går tilbake og ser her igjen. Her det bare enere. Bortsett fra det ene tilfellet her, hvor det 0, 0, da blir det 0. Og det var det øverste her. Her det altså 0, 0 i den øverste raden, og da ble det også 0. Og det jeg nå kan gjøre, og det som så utrolig flott med sannhetsverditabeller, at jeg bare kan zoome inn, myse med øynene og se på denne kolonnen her. Det står 0, 1, 1, 1, og her står det også 0, 1, 1, 1. Og det ikke tilfellig at jeg lager en ring rundt akkurat de, fordi den første formelen en ikke-formel, og den andre formelen en eller-formel. Og jeg finner da hovedkonnektivet og ser på verdiene til dem. Og det masse informasjon her. Dette forteller meg at når både A og B usanne, som den siste raden, ja, da begge disse formlene sanne, for det var sånn verdiene gikk innenfra ut. Og det forteller meg også at disse to formlene ekvivalente. Definisjonen på at to formler ekvivalente at de alltid har samme sannhetsverdi. Definisjonen av alltid
for alle mulige tilordninger av sannhetsverdier. Det går ikke an å gjøre den ene sann og den andre usann. Det finns ingen situation i det tilfellet her, det finns ingen rad som gjør den ene sann og den andre usann. Fordi hver gang den ene er sann, er den andre usann og er den andre sann og vice versa. Så vi følger hverandre. Begge er enten usanne, eller så er begge sanne. Jeg prøver bare å si dette på mange forskjellige måter. Noen av de kom litt sånn klønt ut, men jeg håper at dere forstår hva jeg mener. Så er det noen spørsmål til dette da? Dette er i bunn og grunn kapittel 3. Ikke noen spørsmål. Jo, et spørsmål. Bra forklart. Kjempefint. Et spørsmål der. Ja. Det var et kjempefint spørsmål. Hvis du har en sammensatt formel med masse forskjellige greier i, hvordan skal du da velge hva som er hovedkonnektivet? Så la meg svare på det med et eksempel. Så da sletter jeg denne. Og så finner jeg på noen greier. Og dette her burde dere også gjøre. Sett ned og bare finn på noen greier. Og nå finner jeg på noen greier. Og det er P eller ikke. Og så putter jeg noen kompliserte greier inn der. Q, pil, R. Og så slutter jeg den parentesen, men så fortsetter jeg med en ny parentes. Og der står det P og Q og R. Og så finner jeg til at jeg skal sette det der sammen med en annen formel, som er P, pil, Q. Og så skal jeg avslutte hele greia. Og så har vi på en måte en eksamensoppgave. Det er sånn vi lager eksamensoppgave. Det er veldig enkelt å lage, og ganske vanskelig å løse. Altså, og så skal jeg bare vise dere nå at dette er ikke så vanskelig. Fordi forestill dere at dere går bakover i tiden. Dere er sånn tidsreisende. Og så prøver dere å forestille dere hvordan denne her greia ble skrevet. Nå har jeg vist dere det, men lat som om dere ikke vet det. Og så skal dere bruke forestillingsevnen og finne ut av hvordan gjorde det. Det jeg vil gjort da er å gå innerst. Og se hva er det som er de minste bestanddelene, og så jobbe meg utover. Sånn at jeg kommer til det som kom til sist. Så hvis vi går innerst her, så er det her en liten enhet på høyre side, en P-pil-Q. Her er det en Q-pil-R, og her er det en Q og R. Og jeg klarer ikke å finne noen enklere utsagnslogiske formler. For dette, disse her utsagnslogiske formlene er bare bokstaver satt sammen med disse tegnene. Det er ikke noe dypere. Ja? Ja, du spør, hvor er egentlig den siste parentesen du hører til? Og det er et godt spørsmål, det er den parentesen der. Og hvis dere skal finne det helt automatisk, så er det ganske vanskelig, men i dette tilfellet så hører den til den. Den avslutter hele greia. Og det, men det skal jeg prøve å regne meg tilbake til nå, og vise at det er det som er tilfellet. Så vi foregriper litt begivenhetene. Men så nå går jeg et steg videre. Hva er det som kan ha blitt satt sammen med det som nå sitter strek under? Og bare ett konnektiv til. Og da ser vi at her har jeg satt sammen det som har en rød strek på seg, med bare ett konnektiv til, og det samme har jeg gjort her. Ser du det? Og da har jeg på en måte fått noen nye enheter, og så tenker jeg, har disse blitt satt sammen med bare noe som allerede er enheter. Og her ser vi at det er litt en P eller alt det der. Nå skal jeg gå opp og bare markere at den parentesen hører til den. Og så... Det ble veldig feil, ble det ikke det? Sånn. Og det jeg nå kan gjøre er på en måte å prøve å treffe disse parentesene. Og bare, dette er en sånn parentes-sjekk også, at formelen faktisk er skrevet riktig. Den hører til den. Ok. Så er det noe mer som jeg kan gjøre med det som nå er rød strek under? Det er egentlig ikke det. Så jeg får den nye blå der. Og nå kan jeg gå og se på, er det noe som nå er sånne blokker som har blitt sammensatt til noe større? Ja, det er den som er her. Satt sammen med den som er... Der. Fordi den her gikk jo helt dit, opp der, ikke sant? Prøv å tegne litt sånn, nesten som en sånn asjett, eller en sånn skål som det ligger oppi. Og helt til slutt så har jeg satt sammen alt sammen, med da denne, og bort hit, sånn på den måten.
Så det stemmer. Og nå kommer svaret på spørsmålet endelig. Hva det som hovedkonnektivet? Hovedkonnektivet her den der. Det den som kom til sist, og det den som ytterst. Fordi hvis du går utenifra inn, hvis du møter på denne formelen på gata og sier «Hei, hei, hvem du?» «Nei, jeg en og, og min venstre del sånn, og min høyre del sånn.» For det det du først møter på. Du møter ikke på det der ikke-tegnet som inne her. Det ikke-tegnet begravet som en del av en eller, som en del av en pil, som da inne i den venstre siden av ågen. Skjønner du litt hva dette Dette som det lærerne prøvde å lære på skolen. Det var litt slemt sagt, men hvis det står en x pluss y pluss liksom, z, og så står det noe annet, da si, men dere skjønner hva jeg mener. X ganger y pluss z, og kanskje dette her plusset med noe annet igjen, og så videre. Og kanskje dette her da plusset med noe annet igjen, og så videre, og så videre, og så videre. Så dere skjønner ideen at ting bygget opp på den måten, og algebraiske uttrykk bygget opp, på den måten, og de har parenteser for å fortelle hva som hører til hva. Og det sånn vi bruker parentesene. Takk for det spørsmålet. Det noen andre spørsmål som jeg kan ta nå? Ellers så repeterer vi da det som kapittel 4. Ja? Har du lyst til å lage en sannhetsmappe hvor det innkommer flere utsagn logiske indikator? Flere utsagnslogiske... Nettopp. Kan du lage en sannhetsverdi til som inneholder flere enn to, og det kan jeg gjøre. Ellers kan vi jukse litt og se på det som blir gjort som dere skal ha sett på forelesningen på nett. Og det ikke i kapittel 3. Jeg har tydeligvis gjort det i kapittel 4. Så det kommer et eksempel her, for eksempel. Så dette har jeg tatt rett fra kapittel 4, hvor jeg har en P og en Q og en R. Så la meg heller bare kommentere raskt på den, for dette viser et større og mer komplekst eksempel. Så i dette tilfellet så det to formler som undersøkes. Det denne formelen her, P pil Q, og denne formelen her, P pil Q eller R. Og i videoen som ligger ute på OpenEdX og på YouTube, så dette forklart i stor detalj, så det skal jeg ikke gjøre igjen. Men det vi skal legge merke til nå at det en rad, det åtte rader i alt, en rad for hvert tilfelle. For hver mulige tilordning av sannhetsverdier til P, Q og R, som de eneste utsagnsvariablene i disse to formlene, det tre av dem, så det en rad. Og de forskjellige. Og for hver rad har jeg gjort nøyaktig det jeg gjorde i sted. Jeg ser på definisjonen av ikke, og, eller og pil for seg, og så jobber jeg meg systematisk til verdien under det som hovedkonnektivet, eller verdien av hele formelen. Her hovedkonnektivet en pil, her hovedkonnektivet også en pil, og så har jeg skrevet da to kolonner, og markert hva som likt i de to kolonnene, og her ser vi at de litt forskjellige. Så da svarte jeg på det spørsmålet. Og så skal jeg bruke anledningen til å si forskjellen på den ene siden, en tilordning av sannhetsverdier til utsagnsvariabler, så det en vanskelig frase i seg selv. Og jeg sier den sånn hver gang, fordi det veldig presist. Og fordi vi ikke har lært hva en funksjon ennå. Men det egentlig noe som, det en funksjon vi snakker om, men vi sier at vi har tildørende sannhetsverdi, vi har som satt 1 og 0 på de forskjellige. Det noe vi gjør på bare utsagnsvariabler. Og så bruker vi en sånn tilordning til å si hva alle formler skal bety. Og det et hopp i kompleksitet. Fordi først så sier vi hva hver enkelt bokstav og det superenkelt. Det 0, 1, 1, 1, 0, 0. Og det en tilordning. Bare på utsagnsvariabler. Og så hopper vi opp og sier, på bakgrunn av den, så skal alle formlene ha disse verdiene. Og det nøyaktig det som skjer her, fordi her så står det P pil Q, som en sammensatt formel, har disse verdiene på bakgrunn av enkeltverdiene. Og det det vi kaller en valuasjon. En valuasjon en tilordning av sannhetsverdi til alle formler, basert på enkeltformlenes sannhetsverdier, enkeltvariablene. Og det bare en nivåforskjell, så når vi bruker ordet valuasjon, så betyr det at alt har fått en verdi. Det er ingen sånn variable lenger som henger og, uten å ha fått en verdi. Skjønte du hva jeg mente med det?
Det en nivåforskjell mellom bare å gi 01, 01, 01 til utsagnsvariabler, og det å si hva alle forbløver skal bety. Det følger logisk fra hvilke verdier du gir til variablene, men det ikke det samme. Da det ett begrep som egentlig gjenstår da, i kapittel 4 som vi ikke har snakket om, og det begrepet om logisk konsekvens. Det flere begreper, men logisk konsekvens et veldig viktig begrep. Logisk ekvivalent betyr at to formler alltid har samme sannhetsverdi. Logisk konsekvens betyr at noe følger fra en mengde med formler. Og det betyr at hvis disse formlene har sannhetsverdien sann, så vil den formelen som følger logisk også ha det. Så jeg tror jeg nå skal gi noen eksempler på det, for å forklare hva som forskjellen. Og jeg skal bruke konkrete formler. Hvis du antar at A og B sann, uansett hva A og B så påstår jeg at da må du også godta at A det. Og det hele greia med logisk konsekvens, det at noe følger logisk fra noe annet. Og hvis dere har lyst til å bevise det, så kan man godt lage en sannhetsverditabell og skrive, ok, greit. Hva mulighetene? Jo, det 1, 1, 1, 0, 0, 1 og 0, 0. Hva sannhetsverdien til A og B i de fire situasjonene? Vel, 1, 0, 0, 0. Hva sannhetsverdien til A i disse fire tilfellene? Vel, det er bare kopiere over. 1, 1, 0, 0. Og så sier du, men de ikke like. Nei, de ikke like. Hadde de vært like, ville de vært ekvivalente. Logisk ekvivalente, det det ekvivalens betyr. Det ikke det. Men A følger logisk fra A og B, og en logisk konsekvens av A og B. Og vi har masse fancy notasjoner for å skrive det, og den jeg liker best A en logisk konsekvens av mengden av formler som mengden som består av A og B. Og så sier du, det der var fryktelig, vi går ikke på skole for å lære å skrive norsk, vi går på skole eller universitet for å lære å skrive fancy mattenotasjon. Så vi skriver sånn. Og det også helt greit, det betyr nøyaktig det samme. Jeg foretrekker å bruke ord og språk og si ting på en menneskelig måte og ikke drukne i notasjon, men disse to tingene betyr akkurat det samme. Og definisjonen av logisk konsekvens, jeg kommer til spørsmålet alldeles straks, jeg kan bare si hva definisjonen er, det for hver rad i sannhetsverditabellen hvor det en ener her, så må det også være en ener der. Da A en logisk konsekvens av den formelen på venstre side. Det har ikke noe å si at de står på venstre eller side her. Det har å gjøre med at hver gang A og B har sannhetsverdien 1, så har A også det. Og det det eneste tilfellet vi trenger å sjekke. Det står 1 her også. Men det relativt uinteressant, fordi her det 0. Vi trenger kun å sjekke at hvis vi har 1, så har vi også 1 på det andre stedet. Det definisjonen av at noe en logisk konsekvens av noe annet. Et spørsmål. Hvorfor brukte du en mengde for å definere det? Og grunnen at jeg kunne godt tatt bort mengdesymbolet og hatt bare en formel. Men det vi ønsker å bruke begrepet logisk konsekvens til å si at vi har en mengde med masse forskjellige formler. Og så har vi en eller flere formler som følger fra den mengden. Og da å snevre inn til å ha bare en formel der, det ville gjort det veldig tungvint. Så bare for å gi et eksempel på det. Så da pusser jeg bort dette, hvis det greit. Jeg hørte ingen rope ut. Sånn at hvis jeg nå skriver, det enkleste tilfellet av dem alle på en måte da å skrive at ok, du har et F pil G, og så har du F, og fra den mengden så G en logisk konsekvens. Fordi hver gang jeg gir sannhetsverdien 1 til den og til den, så må jeg også gi det til den. Det finnes ikke noe moteksempel til det, hvor vi har
Det finns ingen rad I disse sannhetsverditabellene som gir oss 1 og 1, men 0. Det skjer ikke. Og fordi det aldri skjer, så G en logisk konsekvens av de to. Så la oss nå se på at noe ikke en logisk konsekvens av noe, fordi, og et veldig naturlig eksempel på det jo da å ta A eller B. Så kommer det noen og sier at, ja ja, ikke A følger jo logisk fra det. Og så sier jeg nei. Og så sier jeg jo. Nei. Og så kan vi stå og krangle. Men da det mye bedre å bare løse problemet på en veldig sivil måte og skrive, la oss nå se på alle mulighetene. Det sånn at hver gang A eller B sann, så ikke A sann? For det det som definisjonen av logisk konsekvens. Og da har vi fire tilfeller igjen da. 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Og så ser vi, hva sannhetsverdien til A eller B? Vel, det står på den forrige siden. Den sann I alle tilfeller, bortsett fra her nede. Der blir 0. Ellers sann. 1, 1, 1. Og det på en måte, det skal på en måte fange hva vi mener med eller. Og igjen, det definisjonen av hvordan vi tolker det symbolet. Og det passer til å fange noen ting i språket vårt. Og fange, det passer ikke med alt, men det passer med noen. Det en veldig naturlig definisjon. Hva verdien til ikke A? Vel, da må jeg se på alle de fire forskjellige situasjonene jeg har. I den første situasjonen så A 1, da blir det 0. I andre situasjonen så det 1, da blir det 0. Tredje situasjonen 1, nei 0, da blir det 1. Og det ser jeg det motsatte hele tiden. Jeg kunne godt skrevet masse, masse mer. Jeg kunne godt skrevet her en liste over hva A og B Eller 1, 0, 1, 0. Men jeg kan også bare se over på den andre siden hva det 1, 1, 0, 0. Og det jeg nå må gjøre å sammenligne denne kolonnen her med denne kolonnen her. Og det jeg trenger, det en eller annen situasjon hvor A eller B sann. Men ikke A, ikke det. For da har jeg motbevist denne påstanden om at ikke A en logisk konsekvens. Så jeg må finne en eller annen situasjon hvor det sant her, og det tre tilfeller å velge mellom. Men hvor da den andre null. Og da ser jeg over på den andre siden, og ser jeg at boom, her det null. Og her det null. Det ville vært litt teit å velge den som hvor A ikke faktisk sann. Fordi disse to tilfellene her faktisk et moteksempel. Du med på det? Eller dette feil? Og alltid som vi bruker intuisjonen vår, ja? Du sier det en situasjon hvor begge sanne. Og det ja, hvor begge hva sanne? Ja, nettopp, nettopp. Nå skjønner jeg hva du sier. Her det en situasjon hvor begge disse to formlene sanne. Men, og det greit. Hvis vi bare hadde sett på den, så det fint det. Men det vi ute etter nå å argumentere for at det ikke en logisk konsekvens. Og de to første tilfellene sånne tilfeller. Så det ene tilfellet hvor A sann, og B og da kan vi faktisk velge, ser vi, det enten sann eller usann. Men la oss si det første tilfellet da, at både A og B sanne. I det tilfellet så A eller B sann, mens ikke A usann. Det har egentlig ikke noe med B å gjøre. Og da har jeg et moteksempel til at det skulle være logisk konsekvens. Dette her kunne vi også gjort, og jeg tror kanskje det ville vært enklere for noen av dere hvis jeg hadde bare sagt at la oss nå sjekke om A en logisk konsekvens av det som står der. Hva skjer med verdien A? Dette bare et annet eksempel. Vel, den har jo 1, 1, 0, 0. Og nå må jeg igjen undersøke hvordan den henger sammen med den første. Finnes det noen tilfeller hvor den første kolonnen 1 og A 0? Og da har vi denne situasjonen her. Her ser vi at her verdien 1, og her verdien 0. Og det faktisk det eneste tilfellet hvor vi har 1 og 0. Så her altså i den ene situasjonen med firkant rundt nå, så A usann og B sann.
I den verdenen, med den tilordningen, så blir A eller B sann. Men A er fremdeles usann. Sånn at A er ikke en logisk konsekvens av A eller B, sagt på en annen måte. Hvis du sier A eller B, så betyr ikke det at A, fordi B kan være tilfelle. Og sånn løser man krangler, forhåpentligvis. Da tar vi et kvarters pause og fortsetter med oppgaveregning om 15 minutter. Da vi tilbake etter pausen. Jeg fikk mange gode spørsmål i pausen, og det har kommet noen svar på nettet, og det er det vi skal bruke denne timen til. Det er spørsmål og svar, og klare opp eventuelle ting som ikke er helt klart og tydelig. Vi ble ikke helt ferdige med å gjennomgå kapittel 3 og 4. Den viktigste tingen som gjenstår er vel de fire begrepene som nå står på skjermen. Tautologi, gyldighet, motsigelse og kontradiksjon. Og det er egenskaper ved utsagnslogiske formler. En formel kan være en tautologi. For eksempel så er P eller ikke P en tautologi fordi den alltid er sann. Og det er definisjonen av en tautologi eller gyldighet. En motsigelse er noe som alltid er usant. P og ikke P er alltid usann. Og kontradiksjon. Og så er det et par andre begreper som er koblet til disse begrepene, og det er begrepene om oppfyllbarhet og falsifiserbarhet. Oppfyllbarhet betyr at en formel kan være sann. For eksempel så er P en formel som kan være sann, eller P eller Q, eller hva som helst. Og det er bare at den kan gjøres sann. En falsifiserbar formel er en formel som kan gjøres usann. For eksempel så er det også P og ikke P sånne formler. Og dette henger sammen med begrepene om tautologi eller gyldighet, som for øvrig er det samme. En formel er gyldig, en formel er en tautologi. Eller en motsigelse eller en kontradiksjon, som de to betyr også det samme. Så det er bare to ord for det samme. Og det er egenskaper ved formler. Ok, så logisk. Nå skal jeg gjennomgå de begrepene veldig raskt som vi nå har snakket om. Skal slette det vi gjorde her og ikke komme tilbake til det. I hvert fall ikke med en gang. Men det er noen begreper som dere skal kunne. Og det er logisk ekvivalens. Ekvivalens. Logisk konsekvens. Og så er det at noe, og det er relasjoner mellom formler. Sånn at to formler er logisk ekvivalente. Så det er noe vi sier om de to formlene. Og en logisk konsekvens, det er en relasjon mellom en mengde formler og en av formlene som da følger fra den mengden. Noe er en logisk konsekvens av den mengden som vi har. Så bare som sånne huske, jeg liker å ha sånne huskegreier. For eksempel så er da P ekvivalent med ikke-ikke-P. Kan jeg skrive sånn. Og logisk konsekvens, det er at hvis jeg har da antatt, jeg har antatt P, jeg har antatt at P pil Q, ja, da følger det logisk fra det at da må Q være sann. Og det er veldig viktig å vite at dette er universelle påstander. En universell påstand er en påstand som er på formen for alle x er det sånn at noe. For eksempel alle barn er glade, alle studenter er flinke, etc. etc. Det er universelle påstander, hvor vi sier alle. Og dette her er universelle påstander. Det må dere vite. Fordi de sier noe om alle måter å tilordne sannhetsverdier på. Alle muligheter. For alle muligheter som finnes, så betyr så har de samme sannhetsverdi, sier logisk ekvivalens. Og derfor så er det en universell påstand. Fordi i alle tilfeller så er det en. Er det en der, så er det en der. Så det sier noe om alle, så det er universelle påstander. Logisk konsekvens er også en universell påstand, for det sier noe om at hvis for alle valuasjoner, alle valuasjoner, så det er noe universelt. Hvis valuasjonen gjør P og P pluss sann, så må den også gjøre Q-sann, for alle dem. Det finnes ikke noe moteksempel. Så hvis noe ikke skal være en logisk konsekvens, så er det sånn at det ikke er sånn at det for alle, så det må finnes et moteksempel. Og et moteksempel er kanskje at en formel er sann, en annen er sann, en annen er usann. Og da har vi gått inn og zoomet inn på en rad i en sannhetsverditabell.
Men dette er universelle påstander, så vi må sjekke alle. Så hvis du har en sannhetsverdi tabell som som det masse greier nedover her. Da ser jeg at det masse, du sammenligner da en formel F med en formel G, og så det masse greier nedover. Og på ett sted så det en ener der, og en ener der, og så går det nedover. Hva betyr det? Det betyr nesten ingenting. Det betyr at formlene faktisk sanne for en eller annen, i en eller annen situasjon. Men det forteller deg hverken at de logiske ekvivalente, eller at den ene logisk konsekvens av mengden av den andre. Det har ingenting med det å gjøre. Vi må sjekke alle for å finne ut om det tilfellet. Men hvis vi tilfeldigvis, eller av en god grunn, finner en ener og en null, da vet vi noe. Da vet vi at de ikke alltid like. Og da vet vi at G kan ikke være en logisk konsekvens av mengden som består av F. For her har vi et moteksempel. Og det den jakten vi er ute etter. Og det denne jakten som i rettsaker og i diagnostisering og alle steder også. Så det ikke bare her i en lite kurs. Man må gjøre dette hele tiden. Vi sier, ja, men du sa det og det. Og da følger det logisk at det. Og det betyr ikke bare at alt sammen tilfeldigvis skjedde, men at det en logisk sammenheng. Og det det vi ute etter her. Ja, still spørsmål, vær så snill. Kan ikke F være en logisk konsekvens av G, så den andre veien? Det kan det godt være hvis vi har denne situasjonen. Men her kan ikke G være en logisk konsekvens av F. Var det ok? Ok. Ja. For eksempel, det kommer et annet spørsmål i pausen. La oss si at det bare null her. Det en helt crazy formel. Hva betyr det? Betyr det at G en logisk konsekvens av F? Nødvendigvis. Nå vil jeg at vi skal diskutere det sammen. Vi skal ha ett minutt. Vi skal diskutere det med vedkommende som sitter ved siden av dere. Det sånn at G en logisk konsekvens av F, hvis vi har det sånn her? Vi tilbake. Så kan alle som tror at dette da en logisk konsekvens, gi meg litt vink. Det trenger ikke å vifte veldig med armene, men litt. G en logisk konsekvens av F, hvis F alltid usann? Hvor mange mener at dette ikke kan være en logisk konsekvens alltid? Det var veldig få på hver, så jeg tror at vi har hatt litt tvil her. Det spørsmålet bare for å si det veldig tydelig. La oss anta at F alltid usann. Det da slik at G en logisk konsekvens av mengden som består av denne formelen, eller ikke? Ja. Altså hvis vi ser på sannhetsverditabellen, ja, så jo F pil G sann for alle eksempler der F usann. Mm-hmm. Det du sier at du har da laget en sannhetsverditabell for F pil G, og så har du fått sann på alle nedover her. Fordi F usann på alle. Og hva har du konkludert med på bakgrunn av det? Det var Det var en del av argumentasjonsrekket som ikke ble helt fullført, og det greit, ja? Jeg vil si, i en måte det som var utgangspunktet for en logisk konsekvens, var jo at i dette du, hvis F sann, så må G være sann. Og hvis F aldri sann, så har du ikke noe grunnlag for å si at noe en logisk konsekvens. Så rett og slett, du vet ikke. Jeg var med deg omtrent hele veien, og jeg håper at jeg tror ikke alle hørte det. Så du sa, definisjonen av logisk konsekvens i dette tilfellet at hvis F sann, så G også sann. Da tenkte jeg, wow, dette her går bra. Og så sa du, men F aldri sann, så vi har ikke noe bakgrunn for å vite noe særlig om G. Men, ok, en kommentar til. Men det er veldig fint at vi ikke vet noe særlig om G, fordi hvis det ikke skal være
konsekvens, så er det fordi at det finnes et moteksempel. Og det finnes ingen moteksempler, fordi det ingen tilfelle hvor F er sann og G er usann. Så det da du sa var at, hvis jeg klarer å gjenta alt sammen, det er... Men det er jo heller ikke noe tilfelle hvor F er sann og G er usann, som ville vært et moteksempel, og som ville vist at vi ikke har at G er en logisk konsekvens av F. For det du sier er at vi skal vise at G følger logisk for F, så vi skal se på alle de tilfellene hvor F er 1, og så sjekke for alle de tilfellene om G også er 1, og det ser ut som det går. Og det er helt riktig. Definisjonen av logisk konsekvens sier at for alle de situasjonene hvor F er sann, så må G også være sann. Og i alle situasjonene så er G sann. Og det er ingen av dem. Det eksisterer jo ikke. Det eksisterer ikke. Noe moteksempel, helt riktig. Det eksisterer ikke noe for eksempel heller. Det eksisterer ikke noe for eksempel heller, sier du. Men hva ville vært et for eksempel? Det er at F er 1 og G er 1. Og, men det er egentlig bare noe som... det hadde vært fint, det. Vi kunne ha masse 1-1 også, men vi kan også ha 0-0 og 0-1. Så når F er 0, så er vi ikke, så, er vi ikke interessert i hva G er, og da følger G logisk. Sagt på en annen måte, alt følger fra en logisk kontradiksjon. Alt følger fra en motsigelse. Og bare tenk litt på det. Hvis dere plutselig har en motsigelse oppi bøtta, og jeg har en bøtte her, og den inneholder alt jeg tror på. Og alt jeg tror på er sånt som følger fra det jeg tror på. Også. Hvis noen har lært meg noe, noe annet, og så finner jeg hva som følger fra det, så putter jeg det også opp i bøtta. Hvis en motsigelse havner opp i bøtta mi, så skal jeg også da godta alt som følger fra en motsigelse. For jeg tror på alt som er logiske konsekvenser av det jeg tror på. Og plutselig så er alt oppi bøtta. Absolutt alt havner oppi der, fordi alt er en logisk konsekvens av det som er der. Det er flere måter å si dette på. På engelsk så bruker man ofte begrepet vacuously true, eller at noe er sant på grunn av noe tomt. Og i den samme forstand så sier vi også at hvis jeg karakteriserer alle studenter på Blindern som er 16 meter høye, og så sier jeg alle de tar 10 infinity 80. Alle studenter på Blindern som er 16 meter høye tar infinity 80. Er det sant eller usant? Det er noen som sier begge deler, og det er litt urovekkende for meg, for jeg lurer på hvordan kan noe være både sant og usant? Verken eller, sier du. Det er ubestemt. Er det noen her som er 16 meter høye? Er det noen her som er 16 meter høye, og som er student? Men vi har heller ikke noen moteksempel. Og det vi er inne på her er definisjonen av hva det vil si at noe er sant. Spesielt hva at det vil si at en viss såsetning koblet med en universell påstand er sant. Og det er en veldig spesiell type setning vi snakker om. For vi snakker om det er på en måte noe som er på formen for alle, hva nå den er, x, hvis x er sånn og sånn og sånn og sånn, så er x sånn og sånn og sånn og sånn og sånn og sånn. I vårt tilfelle så var det for alle valuasjoner. Hvis valuasjonen gjør f sann, så må valuasjonen gjøre g sann. Så da har den formen. For alle x, hvis x, så er x. Og i mitt tilfelle, som var det mer sånn dagligdags tilfelle, så var det for alle studenter på Blindern. Hvis de er 16 meter høye, så tar de infinity 80. Da er den samme strukturen, samme formen. Og da spør jeg dere, hva er kriteriet for at en universell påstand på denne formen skal være sann? Må det være en som det er sann for, eller ikke? Og her har matematikere og logikere og filosofer valgt forskjellig. Det finnes logikker hvor du krever at det finnes eksempler som bekrefter det vi er ute etter. Akkurat det som du etterlyser, og som flere av dere synes er litt ubehagelig med akkurat dette. Det finnes sånne logikker. De er ikke mainstream, de er ikke vanlige, men de finnes, og det er ikke noe vanskelig å definere sånne logikker.
Men det skaper også en del trøbbel for oss. Og derfor så gjør vi det ikke. Og det er ikke vanlig å gjøre det. Og vi har mange konvensjoner og mange kulturelle grunner til at vi gjør sånn som vi gjør. For eksempel at eller-symbolet tolkes sånn som eller-symboler tolkes. At P eller Q, det er en inklusiv eller, og at P, pil, Q, som ofte på engelsk kalles materiell implikasjon, altså material implication, hvor vi da krever at 0, 1 blir 1, for eksempel. Og det også kan føles litt rart, men det er mange gode grunner til at dette er den måten å gjøre det på som er mest vennlig for intuisjonen vår. Hvis vi hadde valgt de andre, så ville vi fått andre type ting som var like kontraintuitive. Så her velger vi. Er det noen spørsmål til akkurat det? Jeg synes at dette er veldig interessant å snakke om, men for vår del så trenger vi ikke å kunne alt. Det jeg sa nå av sånne digresjoner. Jeg tar et annet eksempel. La oss si at vi har en F og en G. Og så er G alltid sann. Og da spør jeg igjen, er det sånn at G, er det sånn at G er da er en logisk konsekvens av F? Uansett hva F er. Eller er det noe moteksempel som forteller oss at G ikke kan være en logisk konsekvens her? Vel, det er en måte å finne ut svaret på om noe er en logisk konsekvens av noe annet på, det er å bruke definisjonen av logisk konsekvens. Og definisjonen av logisk konsekvens tror jeg er her et eller annet sted. Det er her. Og dette er nøyaktig det som står i boken. La M være en mengde av utsagnslogiske formler, la F være en utsagnslogisk formel. Hvis F er sann for alle valuasjoner, det er den universelle delen, som gjør alle formlene i M sanne samtidig, er F en logisk konsekvens, eller bare en konsekvens av formlene i M, hvor M er en mengde. Så hvis F er sann for alle valuasjoner, og nå er jo dette på formen M, og så en F på høyre siden, så da er det litt forvirrende når jeg nå går tilbake, og har en G her, men er nå G en logisk konsekvens av mengden som består av F? Og svaret er ja, fordi hver eneste gang jeg finner en, la oss si at jeg fant en en her da, ja, da var det en her også, en. Så fant jeg en ener til, ja, da er det også en. Og det blir alltid tilfeller, fordi det er alltid en ener i G. Selv om, og hvis jeg finner null, det spiller ingen rolle. Det tilfellet er jeg heller ikke interessert i. Jeg er interessert i at hvis F'en er en, så må G'en også være en, og det er jo tilfellet, for hver eneste gang. Selv om det alle f'en er 0, eller noen av dem er 0, så spiller det ingen rolle, fordi jeg har overgangen fra f til g. Så, nå har jeg vært lenge nok på akkurat det spørsmålet. Jeg har fått forespørsel om å gjøre oppgave 3.11, så den har jeg tenkt å se på. Men jeg har også noen kommentarer som jeg plukker opp fra de spørsmålene jeg fikk i pausen. Og helt spesifikt så var det i en av de obligatoriske oppgavene, så var det noen som da har blandet litt disse to her. Så jeg skal ta det først. Da bare roper ut og spørre underveis, så skal jeg prøve å få med alle som lurer på noe. Hvorfor er ikke dette det samme som ikke G, pil, ikke, D eller S? Så i den obligatoriske oppgaven så har dere lekt litt med forskjellige måter å formalisere på, så har noen av dere havnet på disse to her, og kommet da til spørsmålet, betyr ikke de akkurat det samme? Og intuitivt, så er jo det som står på toppen, det er en ikke-utsagn, som sier at det er ikke sånn at G impliserer D eller S. Og det som står under der, er et visså-utsagn som sier at nei, hvis du har ikke G, så er det noe annet som er tilfelle. Og helt generelt, så er det sånn at det er en del sånne overganger og ekvivalenser som det er lurt å kjenne til. For eksempel, så er det sånn at hvis vi har ikke utenfor, la oss si vi har A, pil, B, og så har vi lyst til å skrive om det til noe som på en måte er litt enklere, og det er ekvivalent med, og det kan vi skrive sånn, det er at A og ikke B. Og det er intuitivt, fordi hvis det ikke er sånn at A impliserer B, ja, da må det være sånn at A er tilfelle, og B ikke er tilfelle.
Det er den eneste måten vi faktisk kan gjøre A sann på og B usann på. Og hvis A er sann og B er usann, som er det som står nederst, ja, da kan det ikke være tilfelle at A impliserer B. Så disse er ekvivalente. Og det viser også den overgangen fra et negasjonstegn på utsiden til et negasjonstegn på innsiden. Og nå nærmer jeg meg oppgave 3.11 også, så dette har med det å gjøre. Hvis jeg har en ikke utenfor og, sånn, hva betyr egentlig det? Er det sånn at jeg bare kan flytte negasjonstegnet inn? Og da svarer jeg nei, du kan ikke bare flytte det inn. Du må samtidig gjøre om og til eller. Og når jeg sier det på den måten, så sier jeg det som noe, sier det som noe prosessuelt. Altså at du går innover og bytter, men det er ikke noe prosessuelt over det i den forstand. Dette er ekvivalente formler, fordi den øverste sier, det er ikke sånn at både A og B, nei, hvis det ikke er både og, da må enten ikke A være sann, eller ikke B være sann. Med andre ord, enten så er A sann, eller så er B sann, eller så er begge det. Men vi vet ikke. Det eneste vi vet, hvis konjunksjonen A og B er usann, som det er det som uttrykkes her, er at en av de må være usanne. Enten A eller B. Og da har vi den helt duale varianten, hvor det står ikke A eller B. Og det liker jeg å tenke på som hverken A eller B. Det er ikke sånn at A eller B. Hvis du skal si det, så vil jeg ikke sagt ikke A eller B. Det ville vært en teit måte å si det på. Så for å sørge for at jeg sier det ordentlig, så sier jeg det er ikke slik at A eller B. Og det er det samme som at hverken A eller B, at ikke A er tilfelle, og ikke B er tilfelle. Og hvis dere har lyst til å tenke prosessuelt og mekanisk på det, så ser dere her et og-tegn, og det blir til et eller-tegn, og dere her et eller-tegn, som blir til et og-tegn. Og det den øverste figuren forteller oss, det er at hvis du har ikke foran en pil, så blir det til noe og-greier. Det forteller meg, er at pilen har noe eller-aktig ved seg. Og det er faktisk tilfelle. Hvis du skriver A, pil B, så er det det samme som ikke A eller B. Og de er også ekvivalente. Og hvis du ikke tror på at de er ekvivalente, så er det ikke vanskeligere enn å sette opp en sannhetsverditabell og sjekke alle mulighetene. Det er også intuitivt at disse er ekvivalente. Det er intuitivt når vi har definert konnektivenes sannhetsverdier sånn som vi har gjort. Vi har valgt hvordan de skal være, og da kommer dette ut. Så det jeg nå gjerne vil vite er om det er noen spørsmål til det dere ser på skjermen nå. Jeg følger med litt på nettet også, i tilfelle det er noen som spør der. På Slack så er det også en annen forklaring på logisk ekvivalens og logisk konsekvens med noen bedre metaforer enn det vi har brukt her kanskje, som har med hvorvidt noe er hverdag og hvorvidt noe er helg, så ta en titt der på det. Hvor mange andre bruker Slack? Jeg har begynt å bruke det. Fint! Det er lurt å følge med der, og det er lett å få svar der. Og det er greit å følge med der nå også. Er det noen spørsmål til dette som jeg kan ta? Eller så tar jeg det bort. Disse to tingene som står øverst til venstre her, det der og det der, det betyr altså ikke det samme. Det er så mange forskjellige måter de ikke betyr det samme på, at jeg har ikke lyst til å gå alt for mye inn i det. Men hvis noen går fra da ikke A, pil B, og rett over til for eksempel ikke A, pil ikke B, som er litt, pil ikke B, som er litt av det som står, litt, det ligner litt på det øverste der, så er det ikke det samme. Og den ekvivalensen som er viktig i dette tilfellet er denne her, hvor da ikke pil går til noe som er og ikke. Her har man bare litt sånn tankeløst bare dyttet det inn. Og det er ikke sånn at ikke A impliserer ikke B er det samme som at det ikke er tilfellet at A impliserer B. Men jeg har en som faktisk er litt viktig, som jeg ikke har tatt her, som ligner litt på dette, og det er det som kalles den kontrapositive. Så hvis A pil B, det er faktisk ekvivalent med at hvis ikke B,
så ikke A. Det var greit å nevne det også. Dette er ikke ekvivalenser som dere trenger å pugge på noen måte, men det er eksempler som er gode å se på for å skjønne hva definisjonene er av de forskjellige begrepene. I dette tilfellet så er det ekvivalens overalt. Bra. Da løser vi oppgaver, og da titter vi på oppgave 3.11c, tror jeg det er, har kommet spørsmål om 3.11c, og 2.3d eventuelt etter det. Så, hva er denne formelen? Og da står det, for hver av følgende formler, finn en ekvivalent formel, da må vi vite hva definisjonen av ekvivalens er, med så få konnektiver som mulig. Jeg elsker sånne oppgaver, fordi de utfordrer litt da, til å være kreativ. Fordi å finne det minste eksempelet, det er ofte litt vanskelig. Så hvordan skal vi angripe, hvordan skal vi ta for oss et sånt problem? Vel, det er lurt å bare begynne å skrive om formlene, sånn at vi kommer oss nærmere noe som det ligner på. Ikke P, og Q pil P. Det er det som vi skal jobbe med. Kan vi forenkle det på en eller annen måte? Er dette ekvivalent med noe annet? Og det er mange måter å begynne å løse en oppgave på. Jeg har ikke bare lyst til å gi dere svaret, det er jo teit. Så hvordan tenker dere når dere får en sånn oppgave? Får dere noen ideer til veien? Hvordan skal vi klare å finne veien til målet? Vi kan jo bare teste ut masse forskjellige greier, og bare sjekke om det er ekvivalent med det. Eller sjekke om det er ekvivalent med P da. Skal dere det? Det er en måte å løse sånn problem på. Hvis man står fast, da bare sjekker, ok, kan de være, har de alltid samme sannhetsverdi? Er de ekvivalente? Og så ser jeg ganske raskt at hvis P er sann, og P er sann, da blir ikke P usann, da blir den usann. Og da er jeg allerede motbevist det at de alltid har samme sannhetsverdi. Så P er ikke en god kandidat. Den var åpenbart ikke ekvivalent. Men jeg vil ikke ha fasitsvaret, jeg vil ha hvordan du tenker for å finne. Ja, for første steget var jeg tenkte at det er jo en og på ene siden så er det jo ikke P, som betyr at uansett for at den skal være sann, så må P være usann. Så lenge P er sann, så vil den alltid være usann i hvert fall da. Det er i hvert fall en start. Nettopp. Så det er et eller annet her med at hvis... På den ene siden så står det at ikke P må være sant. Ikke sant? For den formelen vi er ute etter, så står det ikke P og et eller annet. Så det som vi da skal eventuelt få ekvivalent med det, sier vi, må være noe som faktisk er noe annet P er usann. Og det er jeg helt enig i. Så det er jo et mye bedre forslag å bare skrive ikke P. Kanskje det er ekvivalent med hele greia. Og da kan vi teste det da. Og dette er en måte å løse en sånn oppgave på. Det er ikke den beste, men det er sånn vi tenker litt på en eksamen. Hvis vi tester ut ting, bare for å få en følelse for hva dette er egentlig handler om. Og nå skal jeg da finne ut om ikke P og det greiene der er ekvivalent. Hvordan gjør jeg det? Vel, dere har lært en metode nå, som er helt idiotsikker, som gjør at dere kan slippe å tenke, og det er å lage en sannhetsverditabell. Og det er derfor jeg ikke liker sannhetsverditabeller så mye, for vi slipper å tenke. Og det er jo ikke derfor vi skal være her. Vi er her for å tenke. Ja. Hvis du kan tenke, så er det jo lettere å finne riktig sannhetsverditabell. Hvis du kan tenke, så er det lettere å finne en riktig sannhetsverditabell. Det er helt riktig. Så nå skal jeg vise dere sannhetsverditabellen da. P og Q. Hva er mulighetene? Og noen spurte, du begynner alltid med 0, nei 1, men jeg er vant til å begynne med 0. Det er helt greit det. Jeg liker å være systematisk. Så jeg liker å gjøre det... på en systematisk måte. Begynn med 0, helt greit det. Det viktige er at du har alle. Fordi du kvantifiserer over alle valuasjoner. Så hva blir nå dette greiene her da? Da får vi jo... Nå skal jeg gjøre det litt raskere. Nå har du fått litt trening. Ikke P. Det er det motsatte av P. Og det blir jo da 1, 1, 0, 0. Og det får jeg også her borte. Men hva er det som skjer med Q, pil, P? Vel... Q, pil, P, og bare for ikke gjøre noe feil, så skriver jeg da ned alle Q'ene nedover her, under Q'en, så jeg bare kopierer Q-kolonnen over, og P-kolonnen over, for da blir det så mye lettere å se. Da kan jeg bare se her og se at 0, 0 blir 1, 1, 0 blir 0, 0, 1 blir 1, 1, 1 blir 1. Og hvordan husker jeg alt det der i hodet?
Jeg har bare én ting for meg, og det at 1 og 0 blir 0. Alt annet blir 1. Det det eneste jeg husker på. Så jeg bare leter etter 1-0, og finner jeg 1-0, så skriver jeg 0, eller skriver jeg 1. Kult, det var enkelt. Ok, hva skal vi nå da? Nei, nå skal vi fylle inn denne kolonnen her, og den er viktig. For den som bestemmer hva vi nå får som er ekvivalent. Så hvis jeg nå fyller inn den, så får jeg da en 1-1. Og hvordan er det egentlig ser det? Jeg ser 1 her der, og 1 her der. Det blir 1 der. Og det er dette jeg mener med hjerne. Dette er altså fullstendig hjernedødt. Og det er så kjedelig. Og det er så fort gjort det feil når man ikke tenker. For dette her er metoden. 1, 0, det blir 0. Jeg synes det kjeder meg når jeg gjør det. 0, 1 blir 0. 0, 1 blir 0. Ok, nå kan jeg begynne å tenke igjen da. Slå på hjernen. Gir dette mening? Vel, gir det mening? Det som står her at det eneste som gjør formelen vår sann, det at både P og Q er usanne. Fordi den øverste raden, hvor jeg har 2-0, er faktisk den som gir meg en 1 der. Og det er faktisk det eneste. Er det intuitivt at ikke P og Q pil P skal bety det? På en måte. Jeg skal komme tilbake til det. Det vi skal gjøre nå er å se på om de er like disse kolonnene. Er de det? Vel, der står det 1, 0 og 0 i rødt, ikke sant? Er det den samme kolonnen? Eller er de identiske med den andre kolonnen jeg har? Nei. For der står det 1, 1, 0, 0. Og på ett kritisk sted så er de forskjellige. Og det er det tilfellet her. Så de er ikke ekvivalente. Ikke P følger logisk fra denne formelen, fordi hver gang denne formelen er sann, så er ikke P også sann. Men det er ikke det vi er ute etter. Vi er ute etter noe som er ekvivalent. Så det funker ikke. Dette her er bare, det var mislykket forsøk. Men det var fint at vi gjorde det, for vi lærte masse underveis. Vi fikk en magefølelse for hva denne formelen faktisk betyr. Og så observerer vi at det er kun i den øverste raden hvor vi har en ener. Og det er forferdelig interessant, fordi da vet vi plutselig, kanskje vi har sett noe som ligner på noe som kun har den øverste som sann. Så kan vi nå klare å lage en formel som har, en annen formel, en enklere formel som har den kolonnen. Ja. Verken P eller Q, sier du. Og hva betyr egentlig verken P eller Q? Hvordan ville du skrive til med symboler? Ok, så du sier da verken P eller Q sånn. Nå må jeg sjekke om du har rett da. Og da bruker jeg denne metoden. Og så sier jeg, når er P eller Q sann? Vel, da, igjen da, for å gjøre dette veldig systematisk, så kan du godt skrive 0011 og 0101. Nå bare kopierer jeg de to som står her over. Jeg kunne gjort det direkte. Og da får jeg 0 der, jeg får 1 der, 1 der og 1 der. Og hva er det motsatte av det? Jo, da får jeg 1 der, for det er det motsatt av 0. 0 der, for det er motsatt av 1. 0 der, for det er motsatt av 1. 0 der, for det er motsatt av 1. Og da er det den der. Jeg skal sammenligne med den der borte. Og vi klarte det! Woohoo! Og kanskje vi tippet, kanskje vi hadde flaks, men kanskje du også tenkte at hvis noe skal være sant, bare i det tilfellet hvor P og Q er 0, så er hverken P eller Q en måte å skrive det på, og si det på, og dette er en måte å skrive det på. Så det er helt riktig. Det finnes andre måter å løse denne oppgaven på også. Og en måte er å begynne sånn her, og gjøre lokale transformasjoner, og mange av dem. Så det der, hva er det ekvivalent med? Vel, en ting vi kan gjøre er å skrive om det jeg nå setter rød strek under til noe som bare har eller i seg. Så jeg kan skrive ikke P, og så skriver jeg om det som hadde nå rødt i seg til noe annet som er ekvivalent med det, som er ikke Q eller P. Og da har jeg fått noe som er ekvivalent. Og det jeg kan gjøre nå er å distribuere og få noe annet som er ekvivalent. Sånn at dere ser denne biten her, og den ågen, den skal jeg nå dytte inn der, og dytte inn der. Dette er bare en annen måte å gjøre det på. Og da får jeg noe annet som er ekvivalent. Jeg får
ikke P og ikke Q. Grunnen til at jeg får det at det den ikke P og der, og den biten der. Og det og-tegnet der, det skriver jeg nå her borte, på samme måte. Og så går den ikke P-en også inn og skriver på den måten. Og så kan jeg godt sette parentes rundt hele det. Og det jeg gjorde nå, var det vi må kalle å distribuere. Det den distributive loven. Og det har en parallell til noe dere har sett før, men jeg kan nevne det igjen. Hvis det står 2 ganger 3 pluss 4, så har dere lært at det lik 2 ganger 3 pluss 2 ganger 4. Og her tok vi da denne 2 ganger-biten og distribuerte inn til de forskjellige, sånn at det ble 2 ganger 3 og 2 ganger 4. På samme måte så tok jeg da den ikke-p-og-biten og distribuerte inn ikke-p-og-biten der, ikke-p-og-biten der, til det som var igjen, og det var da denne disjunksjonen her, og det det som står her inne. På akkurat samme måte som her. Så det en sånn ting man kan gjøre. Og så det triks, og det trikset at, vel, her så står det ikke P og P. Og det vil alltid være usant. Og det en eller her. Det betyr at hele sannhetsverdien til det uttrykket bare kommer til å avhenge av det jeg nå setter 2 streker under. Og den biten kan vi faktisk bare droppe helt. Sånn at dette det samme som ikke P og ikke Q. Men her det da 3 konnektiver. Det ikke, og ikke. Så jeg kan skrive om det til en enda enklere en. Og bruke De Morgans lover. Og da får jeg det vi nå har funnet, som ikke P eller Q. Altså ikke slik at P eller Q. Så det en alternativ måte å gå fra det første til det siste på, ved å bare bruke logiske ekvivalenser. Ok. Er det noen spørsmål til den oppgaven? Vi klarte å regne en oppgave. Det var jo fint. Så nå har jeg snakket litt om De Morgans lover, som sånne lover som, som det siste der. Litt om universelle påstander. Det kom også et spørsmål jeg kunne gjennomgå hvordan man tolker teksten i oppgave 2.3d. Da åpner jeg bare 2.3d og ser hva som står der, for jeg har ikke det i hodet. Og dette var en innleveringsoppgave. Var det også en innleveringsoppgave? Det var det. Ja. Hvis dere har gjort det, så har dere gjort det. Hvis pingvinen ikke er glade, så hverken danser eller synger de. Så jeg bare la meg løse den oppgaven da. Hvis pingvinen ikke er glade, så jeg leter etter disse nøkkelordene. Og så står det hverken eller her. Og hverken eller er også sånne nøkkelord. Og så begynner jeg å ta fra hverandre dette. Sånn at jeg vil ta nøkkelordene og skrive hvis så en først, og da blir det en pil. Med noe på venstresiden og noe på høyresiden og parentes rundt. Og det første at pingvinene ikke er glade. Vel, gjør om det til et enklere problem da, det at pingvinene er glade. Men det ikke det jeg skal gjøre, jeg skal si ikke er glade. Så hvis, her står det, hvis de ikke er glade, så hva det som skjer ellers? Så nå jeg ferdig med den første biten, hvis pingvinene ikke er glade. Da skal jeg da så-biten, det jeg nå setter blå strek under, det som skal havne her. Og jeg tenker på dette som biter. Det en komposisjon, det satt sammen av mindre biter, og jeg graver meg egentlig bare inn og finner de minste bestanddelene og graver meg ut igjen. Så hverken danser eller synger de, når vi snakket om det også tidligere. Hvis jeg bare skriver at de danser, så det jo feil. Jeg kan ikke bare skrive at de danser. Jeg kan ikke heller skrive at de synger. Jeg skal skrive hverken danser eller synger. Og da må jeg må tenke på hva det betyr. Hverken danser eller synger, hva betyr det? Det betyr at de ikke danser og ikke synger. For eksempel, hvis det på en måte den veien jeg gikk ned når jeg tenkte på hverken eller. Fordi hverken eller er faktisk det. Men det kunne jeg like gjerne da også ha vært. At hele greia ble ikke G, pil og det du foreslo som hverken eller, som ikke DLS. Som også en veldig naturlig måte å skrive hverken eller på. Fordi det ikke sånn at D eller S. Så de danser eller synger? Nei, det ikke sånn at de danser eller synger. Så, men spørsmålet var ganske presist, hvordan tolker du teksten i oppgave 2.3?
Og teksten her er jo la D stå for utsagnet sånn, la S stå for utsagnet sånn, og G stå for utsagnet sånn. Representer følgende utsagn, ok, det er disse her. Ved hjelp av, da får jeg litt sånn, utsagnsvariablene D, S og G, og disse konnektivene. Så hvordan tolker jeg teksten? Vel, jeg tolker den som at jeg skal finne disse uttrykkene, og at disse uttrykkene skal da representere det som står der. Og jeg skal bruke D, S og G, jeg skal ikke finne på noe selv. Jeg håper det var svar godt nok på det spørsmålet. Den personen som spurte, var det det? Var det forståelig? Takk, Støve. Det var kanskje til noe annet. Det vet man helt aldri. Når noen skriver bare takk, så er det noe. Kjempefint. Ja, hva sa du? Det var forrige oppgave du løste. Det var forrige oppgave du løste til den, ja. Ok. Fint. I morgen, klokka 12, så regner jeg flere oppgaver. Send oppgaver som dere vil jeg skal løse eller snakke om på e-post til Inf80Dialog. Send det på Slack. Send det i OpenEdX-forumet eller på en eller annen måte. Og så avslutter vi kapittel 3 og 4 i morgen klokken 12. Og inntil da, ha en fantastisk fin dag. Ha det bra. Og takk til de som følte oss på nett.